President, det er i hvert fall en ting jeg er helt enig med foregående taler på. Det er at de selskapene som har statlig eierskap må tåle denne type debatt. Det må være åpenhet rundt det. For korrupsjon er gift, har Erna Solberg sagt, og det har vel også næringsministeren sagt, så vidt jeg vet det. Korrupsjon, IMF har beregnet at kostnaden ved korrupsjon på verdensbasis er 16 000 milliarder kroner. Så det er enorme beløp og mange ganger Norges bruttonasjonalprodukt. Korrupsjon er en trussel mot rettsstat, det er en trussel mot demokrati, menneskerettigheter og sosial rettferdighet. Og det er også sterkt konkurransevridende, så det påvirker selve strukturen i hele vårt samfunn. Og det undergraver tilliten som vi i Norge ser på som en av Norges største konkurransefortrinn, at vi har høy tillit. De samfunn som har korrupsjon, der undergraver man også tilliten både mellom mennesker og til samfunnsstrukturen. Så det er et meget alvorlig problem vi snakker om. Og når verden globaliseres, så er det klart at ansvaret for å slåss mot korrupsjon også blir globalt. Og det er der debatten i dag skal passes inn, for det er selskaper som i stor grad er ute i det internasjonale markedet vi snakker om. Så spør interpellanten om selskapene har forstått det. Jeg tror det er viktig, som næringsministeren også er inne på, at her har det vært en prosess over noen år nå, hvor samfunnets oppmerksomhet rundt denne problematikken har økt voldsomt. For 20 år siden så var det vel en advokat som sa at da fikk man fradrag for en god del av disse kostnadene. Det gjør man ikke i dag. Og jeg søkte litt i Stortingets papirer, og i 2006 så vedtok man FNs konvensjon mot korrupsjon, som var den første globale virkemidlet mot korrupsjon. Det kom ikke tidligere enn i 2003. Så det er jo snakk om at verden også har beveget seg veldig i den retning at korrupsjon er ødeleggende og undergravende. Og det ser vi ikke minst internasjonalt. Det er USA, England, det er den type samfunn som virkelig er pådriverne. Og Norge bør, som Sivert Bjørnstad sa, også ha et mål om å være ledende på området. Det vi diskuterer er jo mye gamle saker som ligger der. Det er også saker som egentlig har avslørt at det er et spørsmål om å stramme opp rutiner og sånn internt. Vi må huske på, sånn som i Telenor, det er ikke Telenor som er innblandet i korrupsjon, det er altså et datterselskap. Så man må jo hele tiden huske på hva man faktisk diskuterer. Så spør interpellanten, som jeg synes det er veldig viktig at vi har denne type debatter, men hun spør om det er tilstrekkelige virkemidler, om man har de verktøy som trengs. Verktøy og virkemidler er jo lovverk og eierskapsoppfølging, eierskapsmelding og alt sammen. Jeg er ganske sikker på at det norske lovverk kommer til å utvikle seg videre. Der har jo blant annet Høyre og flere representanter lagt inn et Dokument 8:67, hvor det går på å ansvarliggjøre tredjepart i denne type handler ute, og som er et forslag om en tilføyelse til straffeloven, paragraf 389, for å stramme opp hvordan vi håndterer korrupsjon. Og så er det om man har de verktøy som trengs. Altså, eierskapsmeldingen er jo veldig tydelig. Den er strammet opp under sittende statsråd og stiller veldig klare forventninger til selskapene. Og det er jo først og fremst der vi utøver eierskapet, for vi må jo også huske på at vi er ikke alene eiere i mange av disse selskapene. Og så blir det et spørsmål om man har bemanning og kompetanse i departementet til å følge opp. Det er jeg helt sikker på man har, og jeg er helt sikker på også at statsråden vil si ifra hvis man ikke har det og trenger å gjøre endringer. Da vil man bare gjøre endringer. Det er ikke så rart, altså det er jo som Sivert Bjørnstad sa, at det dreier seg om lovbrudd for selskapene, og da er det heller ikke så rart at vi blir avhengig av varslere, av kanskje media, av den type ting for at saker dukker opp ute. Men det viktige er jo at man har eierskapsavdelinger som har kompetanse til å følge opp det som er statens vedtatte eierskapspolitikk. Og der er vi veldig tydelige på at korrupsjon er helt uakseptabelt, og det skal følges opp i selskapene gjennom at man bygger rutiner som gjør at man klarer å følge det opp. Så jeg synes det har vært egentlig en ganske god utvikling på det området her. Ja. Det er bra vi har denne type debatter, men vi må også huske på at dette er ting som går tilbake i tid, og må sette det også i det lys. Takk skal du ha, president.